Begrepet CCS, Carbon Capture and Storage, gir hele 60 millioner treff på Google. På norsk snakker vi om fangst og lagring av CO2. Det har mange fått med seg. Men hva er det egentlig man gjør når man først skal fange og så lagre denne klimagassen? Og er CCS en løsning verden må ha, eller er det noe vi kan klare oss uten? Vi har med oss Erik Lindeberg, mangeårig SINTEF-forsker og en av landets aller fremste eksperter på CCS. Ja, mer enn det, han er faktisk en av ideens fedre. Aller først, Erik, hvordan fanger man CO2? CO2 kan fanges ved at man forhindrer den til å komme opp i skorsteinen. Man fanger den før skorsteinene, og vi bruker gjerne kjemikalier, som er sånn at de klebrer seg til CO2-en. Disse kjemikaliene kan vi varme opp etterpå og få en veldig konsentrert CO2, slik at kjemikaliene kan gjenvinnes og brukes om igjen i samme prosess. Og her snakker vi da særlig om CO2 som avgis fra kullkraftverk, gasskraftverk. Det er de store kildene for CO2. Det vi kaller punktkilder, store punktkilder. Kull- og gasskraftindustrien står jo for mesteparten av all elektrisitet på kloden. Dette er en av de virkelig store utfordringene, å kunne temme CO2-en fra de kildene. Det var fangstbiten. Så skal den jo lagres på et sted hvor den fortrinnsvis aldri skal lekke ut igjen. Hvordan får man til det? Ja. Først skal den transporteres. Rørledninger, på samme måte som vi transporterer naturgass i dag, i Nordsjøen, på land, rundt omkring i verden. Eller vi kan laste den på skip, skipe den. Og den kan også faktisk være mindre mengder, transporteres på lastebil. Det gjøres også noen steder, faktisk. Deretter så skal den lagres. Og den helt overleggende måten å lagre på, det er å gjøre det under jorda. Og det er bare der egentlig vi har nok kapasitet til å ta så store mengder som vi snakker om her. Det er jo milliarder tonn i året. Men i undergrunnen, der har vi enorme bergarter som er porøse. Det vil si at det er porer som inneholder vann. De kan man fortrenge ut med CO2-en, slik at CO2-en erstatter vannet og kan ligge permanent lagret i så lenge som vi trenger det. Det vi etterligner, det er det som oljen og gassen gjør i oljereservoarene, for der ligger den i porøse bergarter med en takbergart over seg, som forhindrer at den lekker ut i atmosfæren. Og den olje og gass har vi mange steder hatt i millioner av år, som har ligget der trygt da. Og det er det vi etterligner da, når vi lagrer dette her i undergrunnen. Og det her har man gjort flere steder på jorda, blant annet i flere ti år, blant annet på norsk sokkel. Helt fra 1996 har vi injisert CO2 i Nordsjøen, fra Sleipnerfeltet, og også fra Snøhvitfeltet lagres det CO2, langt over 1 million tonn per år. Hvorfor er det så viktig å få på plass CCS, sånn som du ser det? Som jeg ser det, så er det den eneste måten som er stor nok og rask nok til at vi skal kunne greie målene i Parisavtalen og forhindre en oppvarming over 2 grader. Det finnes mange metoder, det er forskning på en masse metoder, men vi må sette inn de metodene som vi allerede nå har tilgjengelig, fordi at allerede innen 15 år så må vi faktisk ha halvert utslippene på kloden. Og dette er en metode som er så moden at den kan settes inn nå. Vi kan begynne å investere og få til reduksjoner. Det er mange andre tiltak. Sol og vind har stor framgang, men 80% avhengighet av fossile brensler, det er ikke så lett å erstatte på så raskt som det vi trenger det. Men her har vi faktisk en metode som vi kan sette inn i stor skala allerede nå. Finnes det sektorer utenfor kraftsektoren som kan nyttiggjøre seg CCS? Ja, det er mange andre store kilder også, og skal vi ned på null, så må vi jo ta disse også. Sementproduksjon, der er det ubønnhørlig. Sementproduksjon gir CO2, men den kan fanges og lagres på akkurat samme måten. Avfallforbrenning, der har vi det samme.
avfallsforbrenning vil gi CO2, og den kan da faktisk fanges og lagres på samme måte. Metallproduksjon veldig vanskelig å gjøre uten CO2-utslipp. Det går an, men det veldig kostbart. Og vi har ikke helt teknologien i orden enda på det. Men her har vi det samme. CO2-en kan fanges, lagres, og vi kan også gjøre mye annen prosessindustri, annen storindustri, CO2-fri på denne måten. Men vi kan bare ta de store punktutslippene. Vi kan ikke rense gressklipper og mopeder og biler, hvor det slippes ut små spredte utslipp overalt. Vi må samle utslippene våre i store utslipp, store kraftverkene, elektrifisere transportsektoren, elektriske biler, elektriske gressklippere, elektrifisere verden, fange CO2-en, lagre den. Jeg vet det anslås at vi kanskje har fossile brensler igjen til 300 års forbruk videre. Hvis verden lykkes med CCS, skal vi da bare lene oss tilbake 300 år og la CCS ordne opp med klimakrisen så ikke gjør noe mer? Det her er jo en ikke fornybar energi, fossilbrensle, og vi må jo bruke denne perioden til å utvikle fornybar kraft eller andre fornybare kilder for annen måte å produsere på, løse det virkelige problemet på denne tida. Tilbake litt igjen til det her med metaller og sement. Sement er jo noe vi lager i Norge. Utslippsfri sementproduksjon må jo nødvendigvis bli dyrere enn den gammeldagse måten, fordi å håndtere CO2 vil alltid være dyrere enn å ikke gjøre noe. Så da lurer jeg på, hvis Norge da går foran og begynner å lage grønn sement, vil ikke resten av verden bare sitte på gjæret og lage gammeldags skitten sement, og så går norsk sementindustri bare konkurs? Det er selvfølgelig et kjempeproblem i dag, hvor det ikke finnes noen sterk økonomisk motivasjon for å gjøre dette. Politikerne har vedtatt at dette er store, viktige problemer som skal løses, men tiltakene på det økonomiske sida har ikke kommet på plass. At noen land likevel går foran, som vi sier da, og gjør dette her, det kan virke mer sånn frivillighetsbevegelse som umulig kan liksom løse noe stort problem. Og det er jo helt klart, vi får ikke storskala fangst og lagring før det kommer en CO2-avgift som er så stor at det er billigere å rense enn å slippe ut. Men det et land kan gjøre, eller flere land som kanskje slår seg sammen, det er jo å innføre en regional CO2-avgift for dette området før resten av verden gjør det. Så kan de, for å beskytte sin egen industri, sette opp en CO2-tollmur mot de andre landene som ikke har en tilsvarende avgift, slik at de beskatter importen fra for eksempel kanskje USA og Kina når vi importerer varer, tilsvarende det CO2-innholdet. Det er å lage amerikanske biler eller kinesisk elektronikk. Da kan jo Kina fremdeles for hjemmemarkedet produsere uten denne CO2-avgiften, men skal de eksportere til oss, så må de legge på denne avgiften. Så det blir en økende motiv for dem å selv innføre tiltak og avgifter på sin egen industri. Og de er jo veldig avhengig av eksportindustri, så det vil nok være et viktig bidrag.